navn er Emma, og YouTube-kanalen min er Emma Bråten. Linken til kanalen min ligger under i infoboksen, om dere vil ta dere en tur innom og se. Så jeg er 20 år, og jeg bor faktisk i Danmark nå, men jeg er i Norge så mye jeg kan. For Danmark er ikke akkurat det beste landet å bo i. De har for eksempel ikke vanlig brød. Men hvorfor jeg bor i Danmark er fordi jeg studerer der. Jeg studerer fashion design på en designerskole, som jeg synes er absolutt veldig gøy og veldig lærerikt. Så siden jeg er en såpass kreativ person, så finner dere for eksempel do it yourself videoer på kanalen min. Jeg elsker også å lage outfits videoer, siden jeg interesserer meg veldig mye for mote, og jeg elsker også å lage veldig sånn jentete videoer. Dere finner også rutiner, sminkevideoer, challenger og også litt sånn mer humoristiske eller random innslag på kanalen min. Så jeg startet som en ordentlig YouTuber for ett år siden nå, og jeg hadde først drevet med blogg i mange år. Og så fant jeg ut at YouTube faktisk var en greie i Norge, og YouTube falt så mye bedre i smak hos meg enn å blogge hver dag for mine noen hundre lesere og mitt utrolig kjedelige liv. Så YouTube er noe jeg synes er utrolig gøy. Og med YouTube så føler jeg at jeg når ut til mange flere mennesker, og jeg vokser mye fortere enn jeg noensinne kunne klart med blogg. Og så, hvordan er jeg egentlig som en person? Jeg er en utrolig pratsom person, og jeg bruker så mange timer på å klø meg i hodet og være irritert over at jeg må klippe bort så utrolig mye babling i videoene mine. Og jeg er en utrolig morsom person, eller i det minste så liker jeg å tro det. Jeg er også en utrolig åpen person, og jeg har faktisk blitt kalt for helsesøster Emma av flere norske YouTubere. Jeg antar at jeg bare kan komme veldig gode råd til tider. Bruker en sitron, skjærer den i to, og så kan du kline med den sånn i kanskje en halvtime hver dag. Da blir det en fantastisk kysser, jeg lover dere. Så det var litt rann om meg. Jeg håper at dere fikk et greit inntrykk om meg. Og om dere synes jeg virket litt interessant, eller om dere liker å se på de type videoene som jeg lager på min kanal, så må dere helt klart gå og sjekke ut kanalen min i infoboksen. Husk også å abonner på meg om dere er innom kanalen min, og også abonner på Nordic Screens. Og husk å gi denne videoen en thumbs up, og det var egentlig alt for meg. Ha det!